Det er sånn som en annen siktuttrykket mitt ser ut nå, for fuck's sake. Har du på hatten nå? Horkuk, det er sikkert du som må starte han. Du, kukmumeriken har faktisk tegnet nesten et selvportrett av... altså, du har tegnet sånn som zoomer hva ser ut som virkeligheten, faktisk. Ikke kødd engang. Godt jobbet. Ja. Ja, takk. Kveitkake og tegnet sotrapedoen. Og øyballestein årkuk. Som sagt, hvis noen tar selvmord, ikke ta bilder de har brukt det som et albumcover. Det er ikke mye å be om. Igjen, dette er en custom, en akkurat det samme som i sted. Bare en helt ny titler å tegne. Samme tilbakestående rute. Det skal være noe de aller fleste Crappy Scrap fans klarer å gjette. Fitte Trond. Hvordan føles det blir greit fult av en hamas? Egentlig... Ok, så hjerneskadet. Kan du ta på mikrofonen? Jeg har lyst til å høre denne prepubertale bipestemmen din. Jeg var på sånn her sekt-leketøy-museum en gang, og der var det bamse med kuk. Og så hadde jeg puttet den opp i rumpen. Du, folkens, jeg vil bekrefte at forhuden min faktisk er på kuken min. Sikker på det? Jeg blir dratt frem og tilbake i et stadig økende tempo. Han er på med det her. Han er på med det her du fester, liksom. Zoomer-ketsen-fetish. Tror du Zoomer-ket var aseksuelle? Nei, han er ikke aseksuelle. Han liker futa. Jeg tror du må sette deg mer inn i hva det er Zoomer-ket sitt og runka til. Hva er den grønne tegningen jeg skal forestille? Er det tuppen av en kukode, eller? Apelepsi! Arve of Norway, det har han altså rager så jævlig, sant? Jeg mobber akkurat hvem jeg vil. Kjeften på din kuk! Rappi, det var du som tegnet den her, sant? Ja, jeg var jævlig fornøyd, men nå får jeg ingen poeng! Jeg fikk litt poeng nå, men... Faen! Hatt med hjem. Fuck it! Oh. Jeg gratulerer. Hvem får fingeren lengst opp i rød? Det var egentlig jeg som vant. Rumpen var sin kontakt, så skal jeg bæsje inn i rumpen. Nei, shit. Men nå er det på tide at Arne skal få spille litt grann. Jeg har Arne. Wow. Det er stygg, Arne. Nei, det blir lett børge. Ja, jeg har lyst til å spille. Ja, men Arne, du kan det dritberge. Kan du gå vekk? Hvis jeg... Nå må jeg tegne det deiligste jeg vet om i hele verden her. Min store fetisj. Det er ikke sånn at dere driver å dømme meg for at jeg er i den profilen, sant? Leif Børge, kan jeg få lov til å tegne den første tegningen? Ja, ok da. Hvis jeg kan få deg til å lukke den jævla kjeften din, så... Yay! Faen! Nei, flytt deg! Ja, men hva? Nei, faen, hvis dette handler om meg, så skal jeg spille. Husk at jeg er sjefen din, Superkatt. Hvis du hadde hatt lønn, så kunne jeg gitt deg trekk i lønn. Timer å tegne med det, det var i så fall noen timer med pause for ronking til Lowly Hunter. Så jeg tegner min egen lolly hente, altså vi tar begge i samme slengen. Jeg kommer til å se fucking til uansett, fordi det er deg. Du klarer ingenting. Så det er sånn som han som lagde Tyrkia-greiene, sånn som han gjorde bare rabble over og så tegner over igjen. Det var invadere nabolandene sine, fordi at han ikke liker kurdere. Frank to me! Det er egentlig sånn deprimert over at fucking Leif Børge tegnte fiebelet mitt. Jævla tre. Syke fetisjer, han har. Lol, kukmumriken fikk ingen poeng. Hør dere, folkens, jeg leder. Faen. Jeg har løpt den å ta for. Altså, jeg vet hva det er for noe, for faen, men... Det er ikke morsomt. Det er et fucking dårlig minne i livet mitt. Jeg vil si det er en av mine beste minne. Du, han er kjeft, han har. Jævla morskjæring. Du er verre enn tante kuken. Du er sikkert feminist, og... Han vet det. Folk er hjerneskadet. Oi, se her, ja. Nei, jeg ble drept av Varviker Kuk i 1993. Ja, han var en koselig fyr. Du skal bli dårlig taper, Crappy. Hold kjeft på deg, jeg gidder ikke mer. Det er urettferdig.
urettferdig at jeg bare skal tape når jeg egentlig skal vinne. Jeg har et snart. Kan du sende meg klippet sånn at jeg kan redigere det sånn at jeg fremstår trivelig mens alle andre fremstår som noen tilbakestående kuker?